Hei sånn og sånn, og hjertelig velkommen til en helt ny episode med vampyrer. Jeg husker ikke helt hvor vi slapp forrige gang, men jeg husker i alle fall at fangene mine stakk av. Så det vi gjør her nå, det at vi prøver å fjerne fra... Nei, vi kan oppløse vennegjeng, så jeg der nå. Så det akkurat litt for sent. Handlinger, oppløse vennegjeng. Sånn, og så da husker jeg ikke om, nei, den stengt, det supert. Da kan vi egentlig, klokka ett, så da går vi opp hit. Vi kan gå hit egentlig. Og så må vi bare vente til det blir kveld igjen, sånn at vi kan gå ut i, jeg skulle egentlig se ut i sola, men det funker jo ikke når du... Ja, stryk deg. Vi begynner på nytt! Hvorfor kan hun bare ta litt og litt mørk meditasjon? Katrine... Men hva skjer da? Fordi det som greia at jeg har en kiste her, men det jeg fant ut at jeg får ikke brukt det rommet. Fordi hvis jeg da lar Katrine gå hit, og så gå i dvale. Så går det ikke. Sjorg! Av en annen grunn. Det nok på grunn av kanskje de to her, men jeg vil ha de der på grunn av hvordan ting ser ut, og jeg bare orker ikke å begynne å gjøre dem. Så derfor så... Ja. Derfor så blir det sånn. Ja. Jeg vet ikke helt hva vi kan finne på i påvente av kveld. Men vi kan ta så gå og øve litt på den. Kan du slutte på den der PC-en her? Jeg kommer til å slette den PC-en. Den blir solgt hvis du ikke gir deg snart. Catherine? I mean it. Catherine? Catherine? Get off that computer! Der ja. Åh, herregud, hun dårlig. Hun har jo nesten begynt, så jeg skjønner jo hvorfor, men... Åh. Hun energisk på grunn av den mørke meditasjonen. Bevisstheten man oppnår via mørk meditasjon bruker vampyrenes indre mørke energi og gjør noen til enda mer nyttig vampyrenergi. Også komfortabel av dyremøbler. Dette er hva jeg kaller komfortabel, for en simpel bare vil sitte stille hele dagen. Hun er inspirert av å høre fet musikk. Dette er ikke fet musikk. De vanedødes melodi av å høre fet musikk. Melodien hører kjent ut, men også som noe fremmed. Det er vanskelig å definere hvor den kommer fra, men lyden demonstrerer en tidløs kvalitet. Nei! Altså, sånn... Seriøst? Jeg vet ikke, synes dere det her høres bra ut? Åh, nei du. Le manisk. Timestid igjen til det blir mørkt ute, så... Du går opp i nivået der. 110% fullført. Klart. Beklager for den lyden der, men jeg så rusket i halsen i dag. Hun har tatt ut en plasmapakke, den kan vi ta inn igjen. Kom til nivå 2 i kirkeorgelferdigheter. Nå kan Catherine spille for inspirasjon på kirkeorgelet. Det ble ikke noe særlig flinkere. Hvordan ser det ut her? Det begynner å bli mørkt nå. Litt sol enda.
Kom igjen, da. Bli mørkt, da. Er det mørkt nå, eller? Hvorfor blir det ikke mørkt? Nå er det mørkt, Petter. Så det er altså 7, ikke 6 som jeg har trodd. Men, kan du da slutte med det? Og så, det her er vel en vampyr, tror jeg. Nei, det er det faktisk ikke. Tving til dyp drikking. Kan du gjøre ting? Herregud, jeg... Altså, det spillet her er blitt så glitchy. Altså, det går så sakte. Jeg skjønner ikke hva som skjer. Åh, Mortimer, du skal så bli min fange. Hvorfor kan jeg ikke legge til han i en gruppe og sånne? Jeg skal se om jeg finner en Mortimer borti her. Han har sikkert for lengst ikke av. Det hadde i hvert fall jeg gjort hvis jeg hadde sett en annen som bli... Det var ikke bortover her han gikk av. Det var jo opp til Vlad. Er det her ingen er hjemme? Hvor er han? Åh, lille feng! Jeg skal så gjøre hun til en vampyr. Vennlig introduksjon. Jeg kan ta med Eliza Pancakes også. Eliza Pancakes! Fy faen, jeg har så dårlig humor. Nei, nei, nei! Eliza! Kom igjen nå. Åh, Eliza! Vennlig introduksjon. Kom igjen, kom igjen. Der kommer Pancakes tilbake. Nei, nei! Så... Da stakk hun av igjen. Handlinger, legg til i gruppe. Pancakes. Hvor er du? Pancakes. Altså, sånn seriøst, hvor er det? Hva er det? Oi. Kult. Hvem sin grav er det? Så står kanskje ingen sin. Cool! Det er sånn liten øy midt ute der. Men, Eliza! Hva er det her da? Det er så mye kult jeg har liksom lagt inn rundt omkring i byen her. Eliza! Geir, Magnus, Eliza. Jeg tror hun klarte å stikke av, altså. Fordi jeg er ganske sikker på at hun løper bortover... Du skal ikke være frekk mot hun, det sa jeg ikke for noe. Men jeg er ganske sikker på at hun løper liksom opp her og bort dit. For ellers så skjønner ikke jeg helt hvor hun har stikket i da, altså. For der er det Vlad. Jeg ville ikke gått dit, hvis du er redd for meg, liksom. Arne. Mortimer. Åh, den skal jeg så ta med. Vennlig introduksjon. Det er... Hvem er du?
Geir. Det Magnus. Ja, men da stakk Eliza av. Ja, greit. I don't care about you. Nå driver jeg og prøver å finne vampyrbanden min. Ja, Mortimer! Vennlig introduksjon. Er det hun som kommer igjen der nå? Anna Martensen. Ja, hun er fine med da. Wow! Der kom Caleb hjem. Så legger vi til han i gruppe. Han hater meg, fordi jeg tror han så meg drikke av en annen sim. Der, og så drar vi hjem. Og så gå hit sammen. Hvem er som er inne her? Hørte stemme. Ja, Lily er der da. Men kan du og Mortimer pelle dere hit? Sånn, supert. Da er det opp med dørene her til fangenskapet. Altså, jeg skal bare ta dere med i kjelleren, for jeg må vise dere noe kult noe her. Altså, kom, bli med. Bli med en tur ned. Gå hit sammen. Mens Lily og Mortimer er sånn, ok, vi kan være med, men jeg er litt skeptisk også. Alle unntatt Catherine, og lås døren for alle unntatt Catherine. Åh, simmene mine er så godtro. Oi! For et fantastisk sted! Fantastisk. Skatcher bare. Jeg vet ikke hva de har. Åh, jeg har så dårlig humor i dag. Beklager. Kan vi låse opp den døra her, og så må vi prøve å få det inn så fort som mulig, sånn at ingen stikker av. Lily, takk. Og lås døren for alle unntatt Catherine. Og så oppløser vi vennegjeng. Da tror jeg kanskje at jeg har fulgt opp nede her. Har jeg ikke det? Hvor mange? 4, 5, 1, 2. Å, kan folk stå stille her? 1, 2, 3, 4. Så da kan vi få en til. Så da tar vi inn Eliza Fancakes. Men vi skal stikke over til, hvem er du? Arush? Hvem er du til å komme på døra mi? Og det er en annen vampyr, ja. Nå kan vi be om vampyrtrening. Så. Gitter du ikke å gå ut i gang? Nabzi. Demonet som søstrer. Det er norsk også. Jeg lover. Jibzi. Du, hallo Katrin. Kan du please gå ut? Skinara! Du står på persen siden av døra. Åh, Sims. Zambo! Norf, Flumi Wame. Bits? Aga, Fiend Hip Schwabe. Zathrus Uskarapa. Ja. Det her gikk jo. Nei, vet du hva, vi stikker en tur til Caleb også. Jeg har vel ikke med meg noen nå, sånn at ingen av fangene mine stikker av igjen. Nei! Damn it! Hvorfor går det ikke? Legg til i gruppe. Hvorfor er det også bare de tre her som følger etter? Legg til i gruppe.
Legg til i gruppa. Ja, og da får vi dra hjem igjen da. Dra hjem med hele gjengen. Kan Caleb bli med til oss? Hvem er det som driver av vampyrtrener nå? Okay. Tror det bare er en lydglitch. Skal vi se. Da må vi legge til folk i denne gjengen her igjen. Ja. Og så går du... Ja, kan du oppløse denne vennegjengen? Jeg orker ikke. Oppløse vennegjeng. Sånn. Hvor er Caleb? Du er der. Kan du gi meg litt vampyrtrening? Gjør dagen lysere. Ja, der stikker de av. Det gjør de ikke likevel. Mens jeg legger til deg i en vennegjeng. Legg til i gruppe. Det du lagt til i gruppe. Det tror jeg ikke. Jo. Og så går vi hit. Gå hit sammen. Kan dere gå dit sammen? For jeg har klart veldig lite av det jeg egentlig hadde tenkt i denne episoden her, fordi ting tar så lang tid. Sånn, og så kan vi ta litt vampyrtrening. Vampyr? Nei. Får jeg ikke bedt om trening? Catherine må vente før jeg kan få den andre simmen som mentor. Why? Men kan jeg ikke ta noe sånn vampyrsparring eller sånt nå? Herregud, det må monstrere! Hva? Hvorfor sier jeg det hele tiden? Da vil Caleb tilbake til meg. Jeg skjønner, altså huset mitt er kjempekoselig da. Ikke noe post. Å, Jesus Christ, kan dere gjøre noe her? Vennlig! Vampyrsparring. Kan dere gjøre det da? Obisha, free bono! Åh, Jesus Christ, er det mulig å være så treit? Altså, jeg har en mod nå, og det er den der shortcut-modden. Fordi jeg må ha denne bygger. Og ellers, jeg har ikke noe i spillet ellers. Oi, wow, hvor er de? Jeg skulle egentlig prøve å få til en tommel her, men det gikk fort. Men hvorfor er dere så besatt av hjemmet mitt? Men vi har 8 kraftpoeng nå. Skal vi se om vi kan gjøre noen nytt spenn her. Vampyrskjerm. Få simmer i nærheten til å vurdere Catherine som attraktiv. Vampyrstyrke, vinn kamper oftere og tre mer effektivt. Da vil jeg altså da få overtaket når det gjelder trening, sparring og slossing. Kommander, kontrollere tankene til andre simmer. Boring. Hvitløks, immunitet. Da vil jeg altså da få immunitet mot de negative virkningene av hvitløk. Jeg har ikke så veldig mye hvitløk, så jeg kan ikke akkurat si at det er noe som plager meg. Vampyrdannelse. Få evne til å gjøre andre simmer til vampyrer. Yes, det må vi ha. Og så tenker jeg kanskje vampyrstyrke. Den koster vel 3, så da får jeg ikke tatt mer her nå. Neste nivå her er Disciple av det okkulte. Bruk mindre vampyrenergi. Ja, men vi trenger egentlig ikke det, altså. Hallusinasjoner, boring, flaggmusform. Nei.
Og så må jeg velge en sånn svakhet. Uslitt mage. Katrin. Ja, vi kan egentlig ta den. Fordi vi kommer jo aldri til å spise menneskemat igjen. Skyldig drikker. Vi skal ikke føle skyld for det. Ukontrollerbar vessing. Vesing. Det er sånn som de andre dyr, men når de plutselig begynner sånn... grisete drikking. Nei, vet du hva? Jeg tror kanskje at vi tar den der, ja. Men... hvor er vi her nå? Neste nivå her er første vampyr, vampyrmester og stormestervampyr. Men da, for nå har jeg muligheten til å gjøre folk til vampyrer, så... jeg ble egentlig stikken av. Nei. Jeg får ikke stikke av. Vet du hva, jeg kommer sånn seriøst til å slette den her PC-en snart, altså. Men vampyrsparing, kan vi gjøre litt mer av det? Altså, de er... Åh, det er så treigt! Det er så treigt! Nå som det ikke sitter noen på PC-en her, så... De er så besatt av denne PC-en, så jeg orker ikke. Å nei, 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 nei! Katrin, jeg glemte klokka! Gå hit, gå hit, gå hit! Victor. Katrin, Katrin, Katrin! Ikke dø, ikke dø, ikke dø, ikke dø! Det er for tidlig å dø! Katrin! Oh my god, kan du gjøre noe? Takk! Herregud, det der er irriterende altså! Men vet du hva, med det så tror jeg at jeg må avslutte. Neste episode så prøver vi da å gjøre simmene nede. I hvert fall Victor og Lille Feng. Og de skal få nytt navn til Lily og Victor Fang. Og, for du vet, Fang er jo det der tema, ikke sant? Men, og så prøver vi å finne Eliza Pancakes, som jeg nå har døpt om til Eliza Pancakes. Og så ses vi igjen neste gang. Ha det bra!